Automatisk startsekvens kan settes i gang. Oppskyting om T minus 2 minutter. Roger, jeg mener redor. Moment neste. Sjekk bremserakett. Sjekk. Sjekk drivstoffmengde. Full som en alvdøl på tynnsittparten. Steng drivstoffinntaket. Et minutt før nift off. Et minutt igjen til Norge blir historisk. Start raketten. Start avgangsprosedyren. Oppskytning om 10. 9. Jeg tror jeg går inn litt her. Nå skjer det! Nå skjer det! 4. 3. 1. Var det forrekorden fra i går, tror du?